Emil og Silas Vassdrand er for mange kjent som brødrene til blogger Funkygine. Litt av rampelyset hendene kommer nå ned på oss. Da. Vi vil like å kalle oss for blodiglene. Jo mer blod eller jo mer fame hun får, jo mer kan vi suge ut av våre måter. Etter hvert så blir hun gammel, og vi tar over tronen, liksom. Vi må bare suge litt mer blod ut av henne, til hun blir tom, og så bare går vi videre til neste. Med italienske aner har guttene temperament. Vi er litt bøllefrø. Vi er sånn, hvis noen sier noe til oss på byen, så er ikke den som vender ryggen til. Da svarer vi tilbake. Vi er italienere. Svarer med knyttnevene. Nei, det er ikke. Vi er store i kjeften hvis folk er store i kjeften mot oss. Jeg har vært utstengt fra jeg tror samtlige utsted i Ålesund, og noen i Oslo. Ett år, og noen måneder og sånne ting. Utstengt fra hele byen og faktisk begge to. Det var han som hadde havnet i bråk, da, men jeg klarte ikke å se forskjell, så da ble begge to utstengt. Da ble begge to sendt hjem. Jævligste noensinne. Hva faen så du stinker? Du har en person som er helt lik det utseendemessig. Og ganske lik det sånn fysisk og mentalt. Du har ikke lyst til å være den dårligere utgaven av han andre. Du har lyst til å være den originale, den beste. Så da blir det fort at alt er en konkurranse. Hvem er det som er best da? Det er meg. Det går ikke an å spørre det spørsmålet her, for at man får ingenting ut av det. Kan ta en pull-ups-konkurranse. Pull-ups-konkurranse? Hvem vinner da? Blir jeg som vinner? Lett. Det er nok snakk. Vi får se da. 3, 2, 1, kjør! Jeg glemte. Den beste tvillingen, selvfølgelig. Ingen sjokk. Emil Massa Vassdrand. Man får jo et enklere innpass hos jentene når de vet hvem du er, så du slipper å ta det første steget. Det er ofte de som kommer bort, er ikke du broren til Funkygine, eller ja, jeg så det på bloggeren, eller et eller annet sånt. Og når de begynner sånn, da vet vi at, da har vi dem, vet du.